Deg jeg nå prater til, det deg jeg holder på skuldra. Når jeg teller til tre, så vil du være ekspert i kinesisk. Du er tolk og forstår alt hva en kineser sier, alt hva en kineser sier, og du tolker det veldig, veldig, veldig lett. Deg som jeg nå holder på skuldra, du er kineser, og du skal da kommunisere med meg via tolken. Når du prater, så prater du kinesisk, for det er det du kan, og tolken skal da oversette til meg som sitter i siden av deg. Når jeg teller til tre, så er det akkurat det du opplever. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Rise and shine. Så kan vi sette deg litt lenger bort. Dette skal vi passe på deg, ja. Så kan vi sette deg mellom dere. Ja, da er du velkommen. Og ta fransen her, gjest fra Kina i dag. Kan du spørre hva han heter? Hva heter du? Du må snakke kinesisk, ja. Ja, riktig, riktig. Så når du skal oversette, så må du bruke kinesisken din som du kan så godt, for å fortelle henne hva du sier. Hva jobber du med? Åja, jeg må snakke kinesisk. Jeg tror det er lurt, for jeg tror det er faktisk kinesisk. Jeg sitter på kjør. Ting kong. Men hva skyldes at vi har besøk av henne i Norge nå? Nei, er du spesielt interessert i mat, eller er det derfor? Er det en kopp? Har du en familie? Kanskje en favoritt barnesang på kinesisk som hennes barn liket, som hun har sunget til dem når de var små. Hei,